Filme igjen. Fikk du til å blinke der? Ja. Ok, bra. Se. Pen. Ikke så pen. Pen. Ikke så pen. Photoshop. Ikke Photoshop. Sorry, jeg er grusom. Sånn, ok. Det er greit, det. Mm. Sånn. Nå kan du filme. Sånn. Filme opp der. Ok, greit. 8 dager igjen til premiere, Kristine. Det kom fort. Det kom fort. Fordi vi sjekket det akkurat, hvor lenge det var til premiere. Ja. Så telte vi, når vi ikke har telt med dagen i dag, så er det 8 dager. 8 dager. Til vi sitter inne i det studio bak studioet. Inne der. Inne der. Det bare er en rot nå, da. Ja. Der skal det skje. Og det virker kanskje som vi er skikkelig leksa nå. Synes du? Ja. Og det er vi, men det er ikke fordi vi liksom ligger godt an eller i ruter og sånn, det er bare fordi vi er liksom ikke i gang før vi har fått noen problemer å ta tak i. Derfor ber vi om hjelp. Help me. Give me little money. Fordi nå har vi, som jeg ser på deg via kamera, men jeg kan se på deg der. Vi har fått, nå har inboxen liksom begynt å funke, ja. Så nå kan vi faktisk ta imot problemene deres på mail da. På mail. Adressen er LR. Så da får kortelse for lørdagsrådet selvfølgelig. At nrk.no. Ja, alfakrøll. Alfakrøll. Du liker å si alfakrøll? Ja, men jeg har fått beskjed av Håkon Morslett på mail at vi skal si alfakrøll. Det er alfakrøll. Det er, altså, alle må gjøre det. Alfakrøll.no. Ikke lov å si dot eller at eller noe. Nei, jeg vet ikke. Altså, det er NRK. Jeg har fått en mail da, utenfor. Ok. Det var da jeg så ut som... Den e-posten, mener du? Når jeg så ut som på det bildet der, så fikk jeg sånne mails. Men ja. Nå får jeg ikke lenger. Ok. Send inn problemet ditt på mail. lralfakrøll.nrk.no og så skal vi løse det sammen med Solveig Kloppen og Henrik Todesen lørdag 4. september. Nå ble du veldig proff da. Og jeg er proff. Ja, du er det. En må være proff. Pen? Ikke så pen. Nå gir jeg ikke filmen.